Ja, da er det lenge siden sist, folkens. Mye som har skjedd siste uke også har vært ganske travelt. Det er litt derfor jeg har brukt litt tid på å laste opp denne videobloggen her. Det som har foregått er at jeg har vært på medisinsk sjekk, blant annet. Følte meg litt som en sånn her fotballspiller som har meldt overgang til ny klubb og må gjennom medisinsk sjekk før de får lov å spille på klubben sin. For så vidt følte jeg meg også litt som et produkt på et fabrikksamlebånd. Vi skulle gjennom dette her. Jeg snakker ikke så mye i videoen da jeg er der på denne klinikken som jeg var. Jeg bare filmer litt liksom, med køene og hvordan det funker, men du gikk på en måte fra rom til rom, og så tok liksom blodprøve og sjekket hjerterytmen og synet og alt mulig sånn her da. Og grunnen til at jeg var igjen dette her er for denne her helseforsikringen som de skal ordne på meg. Da må de ha visse data, tydeligvis. Ellers så har jeg vært og fått første møte med barnehagen i Sky. Jeg har for så vidt begynt å jobbe der nå, og begynt å undervise litt og sånt. Ganske annerledes å jobbe i barnehage her i Kina enn i Norge, for å si det sånn. Det er ikke helt samme fokuset på lek, og at læring og lek går under ett. Her er det ganske mye reproduksjon, egentlig. Særlig i engelsktimene, og det er litt vanskelig å hva skal jeg si, altså, ja, altså de forventningene de stiller til meg som lærer, da kan jeg må bruke litt tid på en måte å gjøre litt endringsarbeid her, rett og slett på min måte å gjøre ting på. Men nå virker det som de har begynt å akseptere den metoden litt mer og mer, og det vil si at jeg bruker en slags kombinasjon av deres måte å lære på, sant? Og så prøver jeg å bruke litt lek og litt dans og musikk og sånt for eksempel å lære bokstaver i alfabet, i engelsk alfabet og sånt da. Ellers er det noen som har lurt på om ikke jeg kan liksom ta bilder eller filme disse ungene i barnehagen, for de har så lyst til å se hvor søte de er. Og de er veldig søte, men selv om jeg ikke har noen sånn lov eller regel mot å filme eller ta bilder av dem, så på en måte strider det på en måte litt mot min egen, sånn, hva skal jeg kalle det, personlige yrkesetikk. Så det kommer jeg ikke til å gjøre. Jeg kommer ikke til å filme eller ta bilder av unger, i hvert fall ikke ansiktene. Jeg jobber ganske tett sammen med en annen utenlandsk lærer i barnehagen der, som heter Valerie. Hun er fra Russland og har studert lingvistikk, veldig god i engelsk. Kanskje senere til neste episode eller noe sånt, så kan jeg spørre henne om ikke hun kan filme litt, altså mens jeg har en engelsk time eller noe sånt da. Men da blir det på en måte at hun, i så fall at hun står bak ungene, sånn at på en måte det er bak ordene dere ser, i så fall. Får vi se på. Dere får i hvert fall noen klipp ifra barnehagen, og den er helt nydelig. Jeg skal ikke svartmale helt hvordan den er, for de har jo veldig mye altså, kunst og lek og sånt her også, men det er bare liksom at de skiller mellom lek og læring. Det går på en måte ikke under ett. Ellers så har det regnet noe hele tiden siden jeg ser det siste. Jeg føler egentlig ikke at jeg har reist fra Bergen i det hele tatt, bortsett fra at temperaturen er mye høyere da. Og vi har brukt litt tid på å finne leilighet, så da har jeg endelig funnet et greit, koselig sted. Neste episode så tar jeg kanskje en liten sånn omvisning på bygget her, hvordan det er og sånt, men det gidder jeg ikke denne gangen. Og så tidligere i dag, så gjør det søndag i dag, og jeg har hatt fri. Så har jeg brukt tid på å besøke den her, i forrige episode så nevnte jeg den her Westlake, som er en slags parkområde her i Hangzhou da. Så der får dere også se litt av. Og helt til slutt så skal dere få se når jeg var ute og skal ordne meg middag i dag.
All right. Barnehagen der jeg skal jobbe for første gang. Nå er vi på et sånt eiendomsmeglerkontor her. Her ser du i full sving med å finne leilighet til meg. Dette her er Westlake. Det er en av de store turistfenomenene her i Hangzhou. I utgangspunktet så er det en innsjø midt i byen. Så det er en del trafikk og folk rundt meg her. Om en veke cirka, da skal det være en sånn her, det var nasjonaldagen blant annet, og så en sånn her Dragon Boat Festival. Det kommer til å bli her tjåka fullt her, folk. Det er ganske nydeligt. Det er svært område. Det er ikke bare innsjøen, men det er også det er fjellområdet og sånt bak her. Det blir spennende å røsle litt rundt og se. Jeg glemte å si at i området her så ble det spilt inn en svær sånn TV-serie på 90-tallet. Den finnes på YouTube faktisk. Den heter The Legend of the White Snake. Det er bare til å søke. Det er ikke kjempeimponerende spesialeffekter, men det var... Så vidt jeg har hørt, så er det en av de mest populære TV-seriene som noen gang har blitt sendt på kinesisk TV. Så det er jo litt kult å være her. Så ble innspillingen foregikk. Dagens lunsj, midlesuffa med svineribber og en iste med ferskenblomst og noe jeg har. Nå skal dere få se hvordan jeg liker best å ete middag her. Jeg er på vei til en restaurant litt lenger opp i gata. Og det som er spesielt med den restauranten da, er at det er sånn her, jeg vet ikke hva skal jeg kalle det, en buffet med masse forskjellig mat. Nå skal jeg vise dere hva jeg har å velge mellom. Litt vanskelig å filme mens jeg forsyner meg, men ja, får dere et lite innblikk i hvordan restauranthverdagen her i Kina. Ja, det var synd. Kommer jeg til låste dører. Den eneste restauranten jeg har passert som er låst eller stengt på en søndagskveld. Det er alt annet åpent. Men nå får vi tid til plan B. Det som jeg liker med den restauranten her da, det er at jeg trenger ikke kommunisere så mye for å få meg et måltid. Jeg kan bare forsyner meg fra buffeten på en måte, så går jeg til kassen og betaler det de vil ha med meg. Og da skriver vi til plan B. Det er å bruke Google Translate og bestille i naborestauranten til bygningen der jeg bor. Thank you.
ganske genialt med Google Translate, fordi den kan til og med oversette, altså du kan snakke inn I appen, og så oversette den for deg. Og så prøvde hun her, servitøren på restauranten, og prøvde å fortelle meg et eller annet som jeg overhovedet ikke forstod. Så jeg bare liksom fant frem Google Translate da, og så oversatte den for meg det hun sa. Hun ble så overrasket over dette her, at hun ville gjerne at jeg skulle vise henne hvordan hun kunne laste ned denne oversettelsesappen. Problemet bare at Google jo egentlig sensurert her I Kina. Jeg bruker en sånn her såkalt VPN for å, omgå den sensureringen. Så jeg måtte bare si til henne at det var en norsk app som ikke var tilgjengelig her. Det var godtok der da. Da maten her. Og her I Kina spiser de ikke med gaffel, for å si det sånn. De vet vel knapt hva en gaffel Men heldigvis så lærte jeg meg å bruke spisepinner før jeg kom her. Så nå skal dere få et lite lynkurs av meg, hvordan man bruker de. Så først plasserer du første spisepinnen sånn som dette her. Så har du ledig plass på disse tre fingrene. Sånn. Veldig dårlig forklart, men sånn blir det. Dere får heller, hvis dere interessert I å lære det skikkelig, så får dere heller få meg til å vise en gang når jeg tilbake. Det litt morsomt, for når, det som jeg har hørt, når kineserne kommer til Norge og Europa og sånn, på ferie, så synes de det like vanskelig å bruke gaffel som vi synes det å bruke spisepinner. Det helt naturlig for deg å bruke spisepinner, for det det de vanlig med fra de vokser opp. Det sånn det Og her desserten. Og med det så takker jeg for denne gangen, denne episoden. Nå morsomt, for da som dere ferdig med å se på episoden, så skal jeg begynne å redigere den og laste den opp. Så, inntil neste gang. Nei, forresten, jeg ombestemte meg. Jeg hadde et par beskjed til. Den første at da jeg, for et par år siden, så var jeg I praksis I en barnehage I Uganda sammen med min gode venn og klassekammerat Martin, og vi, og der så ble vi, meg og Martin, vi ble kalt for Teacher Martin og Teacher Joe. Her spesiell hilsen til deg, Martin. Det ikke annerledes her I Kina, her kaller de meg Teacher Joe. Så det skulle hatt Teacher Martin her til å ha tatt litt bukkende bruse og den slags framføringer for barna. Det hadde vært kjekt. Siste beskjeden, det spesielt til dere på sanggåtene. Husk å dele disse YouTube-videoene og vise dem til de mindre teknisk begavede ansatte på sanggåtene. Tenk på deg, Kato. Ja, da, inntil neste gang.